Hallo! Hallo! Og hjertelig velkommen tilbake til Randsfjord Strikk podcast. Det er en podcast som handler om strikking og garn og litt søm og ja, det som Gry Anita og jeg lager mellom hver gang. Ja. Ja, det blir noen masker og vi driver jo med litt forskjellig, vi. Ja, det gjør vi. Nå sa vi jo liksom sist at, for det hadde gått så lang tid mellom episoder våre, så sa vi det sist at når vi avsluttet det, og nå lover vi, nå skal det ikke gå 2 måneder til neste gang. Men litt som vi pratet på, livet skjer. Ja. Og det har jeg merket godt nå. Så grunnen til pausa nå var at jeg mistet mamma veldig, veldig brått på påskaften, uten noe forvarsel. Og så etter det så datt strikkelysta litt vekk. Ja, rimeligvis. Ja. Ja. Men den har kommet tilbake til den, og jeg prøver litt og litt hver dag å ta tilbake hverdagen, egentlig. Ja, ja. Mm. Og det synes jeg, jeg synes jo det går bra. Ja. Og så, når vi først har pratet på det, så må jeg jo bare få takke og bukke etter snutten du la ut. Så altså masse koselige helsninger, masse koselige meldinger, både på inbox og på YouTube og på Instagram, og det er jo så koselig. Ja. Du føler at, åja, ja, men da, det er liksom noen som vet hvordan du har det, og som kanskje har opplevd det samme selv. Mange sånne ting, så ja, knitte, strikke og strikkeverden er veldig bra. Mm. Det er liksom sånn, om det er på den Knitting by Gry, eller om det er på våres, eller hva det er, så er det liksom så, det er så koselige meldinger da. Mm. Og jeg tenker at når du kommer i en sånn situasjon, så er det sånn, fått masse hjerter, og, men bare du ser et hjerte, noen som har tatt seg tid til å kommentere et hjerte, da, så tenker du sånn, åh, så koselig. Yeah. Ja. Så, men dette skal jo ikke være sånn trist podd. Det skal jo bare være kos og strikking og alt sånn. Og jeg vet at er det noen som virkelig hadde ønsket at vi skulle spille inn en episode, så er det i hvert fall av mamma, for hun var den som hele tiden spørte hvis det gikk en uke eller to over det vi bruker, så sa ja, men skal de ikke spille inn noen video snart da? Kommer det noen nye episoder snart da? Så hun var sikkert en av vår største fan tror jeg, og tilhenger og genuint interessert i både det jeg og du strikker og gjorde. Mm. Ja. Men vi har i hvert fall Helie da, du har vel strikket litt hele tiden, og jeg har fått i gang at pinna mine nå føler jeg, ja. Og da blir det jo plutselig litt, ja. Når du er i gang, ja. Mm. Ja. Så går livet litt i fase at en av og til trenger å legge ned strikkepinnene. Men det er godt, ja. Når de er i gang igjen, for det er et signal om at da nærmer seg en ny normalitet i hverdagen. Ja, det er noe med det også. Ja. Og jeg følte liksom at ja, den dagen da mamma gikk bort, så la ned strikkepinna sine bokstavlig talt liksom. Det var vel det siste jeg gjorde, var å sitte og strikke. Og da var det akkurat som de påfølgende dager da, så var det sånn, jeg hadde jo veldig lyst til liksom å strikke, for det er jo der jeg finner liksom ro og kos og litt sånn med. Men så var det akkurat som, jeg tok det fram, og så, nei, det ga meg egentlig absolutt ingenting akkurat der og da. Og så tenkte jeg, da får jeg legge det vekk da. Og så begynte jeg sakte, men sikkert liksom å se på litt poddat, kvarter nå, 10 minutter da, rett og slett, og da ser jeg noe mye inspirasjon det faktisk gir da. Ja. Så, det er fint da. Så da må jeg si liksom, det er jo mange tese poddere rundt omkring som jeg følger, som virkelig har vært med på en måte og gjort at det er enklere å komme i gang at da, og gitt meg inspirasjon, og som jeg har brukt, ja, som jeg har brukt litt tid på da, for å koble ut både tanker og det er klart det er humor og det er masse sånn å hente i podder, så ja, det kan brukes til mye dette her. Ja. Mm. Det er bra. Men nå er vi i gang. Det er vi. Det er vi. Og jeg ser jo at noe av det du har strikket siden sist er det du har på deg. Det er det. Vet du, jeg har bare strikket et sjal. Jeg har jo strikket veldig mye sånne sjal som bare blir til undervegs. Men så har jeg jo, alt jeg har strikket av sjal er jo stort sett i veldig, veldig varme da, for det er ullgarn. Ja. Men dette er bomull. Ja. Og så var det en kjempefin fargekombinasjon. Ja, vet du, dette er jo rester da.
ta litt sånn, ja. Jeg har jo strikket litt sånn sommertopper og sånn. Mm. Men det bare sånn et helt enkelt, ikke så veldig stort. Jeg ga den 100% bomull. Vet du, dette er, hva det heter for noe? Maya. Ja, permen. Maya by permen. Ja, ja. Mm. Og så er det bitte litt, ta det ensfarge inni her, det dropsnål. Ja. Som jeg bare har, så det jo litt ull da. Ja. Men det ble et veldig sånn lett og... Nydelig fargekombinasjon, altså. Ja, litt sånne farger som jeg bruker, du vet, det ikke de sprekeste farger jeg bruker. Så det her går egentlig til veldig mye til det jeg bruker på sommeren da. Ja. Mm. Det klarer meg uten her, Signe. Ja, det ikke kaldt. Det går helt fint. På og... Mm. Men toppen da, det noe du strikket seg sist. Det noe jeg strikket seg sist. Dette en sånn helt kort sånn kropptopp, som jeg egentlig bare har en sånn hvit skjort under. Så den jo ikke lang. Dette Ranunculus. Ja, det den, ja. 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 Det det. Jeg har sett så mange fine versjoner til den, så jeg hele tiden har tenkt at den må jeg strikke. Ja, den veldig så fin. Så der bare har jeg laget den til, som jeg gjør med alt jeg strikker da, så har jeg laget en bittelitt sånn vir i hersen, ja. Og litt sånn, mer sånn kropp, da han er litt vid og, og veldig kort. Ja. Sånn jeg kan putte utenpå alle kjoler og skjorter, ja. Og alt, samtidig så kan jeg bare ha en singlet under hvis jeg vil ha en time shorts da. Men hva så galt har du brukt? Det finner. Ja, det det, ja. Ja. Og det sånn, jeg er jo egentlig litt sånn på sommeren at jeg er ikke sånn veldig, veldig hverken varm eller kald av meg. Nei. Og jeg synes ofte at når du har, om det ull da, når det strikker såpass lett som dette her, så synes jeg egentlig det veldig behagelig. Ja, helt enig. Og så det jo noe med at vi bor jo i Norge, liksom. Det ikke... I går kveld var det 7 grader. Ja, så det jo litt slik at du kan fint bruke sånne korte topper om det litt ull litt utover sommeren, hvertfall ja, på kvelder og som sagt... utenpå sånn, slenge på utenpå kjoler og sånn da. Ja, veldig fin. Så jeg har vært veldig fornøyd med den. Den er jo veldig enkel, men god. Ja. Mm. Og du har sydd. Jeg har sydd, jeg har ikke på meg nok strikker i dag, men jeg har på meg nok sydd. Jeg har sydd meg en kjole i jersey stoff. Jeg må nesten røyse meg før man viser etter stoffet her. Morsomt. Ja, det synes jeg er kjempefint, og det er motiv fra Gotland. Og det en som illustratør som har, som kaller seg for Ekoform, som har illustrert og fått trykt opp stoff både i fast bomull og i jersey. Så det har jeg hatt liggende i hylla mi sikkert i 3 år i alle fall. Det er så fint at jeg kunne ikke bruke den. Nei. Det hender du. Du litt kjent for det med sånne typer stoffer og litt sånne gående og sånn. Så ruginga, ja. Det veldig på rugenivå. Så, men nå tok jeg meg på tak og lagde meg en kjole. Og dette her et mønster av, som av Ida Victoria på idavictoria.com. Og den kjolen her heter Victoria-kjolen. Og det et mønster som jeg har brukt flere ganger, for du kan variere så mye. Både ja, hvordan du lager toppen, og hvordan lengde på kjørtet og vidde, og det store gode lommet. Ja. Og, ja. Mm. Så det synes jeg det er sånn anvendelig sånn, alt mulig mønster. Den var kjempefin. Ja, den er veldig behagelig på. Så det han ser jo utrolig mjuk og god ut, liksom. Og ja, det er stretch i alle retninger. Ja, da det bare å... bare å krype inn i. Ja. Ja. Så det det jeg har på meg i dag. Den var kjempefin. Ja. Ellers så har vi vel laget litt flere ting, retninger. Vi har jo strikket litt når pinna kom seg i gang, så ja. Da ble det jo litt sånn... Ja. Er litt sånn, jeg blir lett inspirert av ja, både Potter og disse her designere. Jeg synes det veldig mange flinke designere nå som lager utrolig mye fint, altså. Mm. Jeg synes det. Den likte jeg altså så godt. Vet du, den ble jeg også veldig fornøyd med. Den nå er jo, du ser, han er jo strikket akkurat samme fasongen, litt større og enda litt videre. Dette den heter Esther. Ja. Fra Camilla Wad. Ja. Mm. Og denne synes jeg ble veldig ordentlig.
Det er kombinasjonen av det mønsteret og de fargene du har valgt. Ja, og jeg tenkte jeg skal bruke den litt sånn utover liksom sommeren, og, men du kan jo like greit bruke den på vinteren mellom. Ja, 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 så klart. Men jeg tenkte det var greit med litt sånne, ja, litt sånne freske farger da. Ja, og garnet du har brukt så, ja, det er finull. Mm. Nei, den synes jeg var altså så fin. Ja, den ble veldig ordentlig. Og det er noe med den type plagg som er så... Jeg har så sansen for den type plagg, for at du kan bruke, sånn som du sier, du kan bruke det faktisk på, i en norsk sommer. Ja, jeg skjønner ikke problem. Nei. Til en shorts, eller utenpå en kjole, eller kjørt, eller hva som helst. Og så varmer den såpass mye at det er kjølige dager, så kan du bare ha en genser eller kjort under. Så det er veldig anvendelig, selv om jeg skulle tro at en ull vest, eller ikke vest, men en kortarm og topp ikke var så... Så stor bruksverdi, men det synes jeg det. Ja, jeg synes det, ja. Så er det noe med dette her, den fasongen du liker på ting da, og den stil du har på klær, ikke sant? Det er noe med dette å putte litt sånn lag på lag. Mm. Og da tenker jeg at det er, som regel så strikker jeg jo alle sånne genser og alt sånn i langarmet. Ja. Men så tenker jeg da, nei, du må ha noe sånn annet som er litt sånn fresht og liksom, og da er det, synes jeg det er fint med korte armer da. Ja. Mm. Så Camilla Vad. Ja. Mm. Jeg har jo strikket og sydd en del ting som jeg har gitt vekk da. Jeg var med på, eller har tenkt at jeg skal være med på, Telemark-samstrikken til Reidar og Gunn-Irén. Så der strikket jeg en barnejakke i Telemark-mønsteret, som er fra temahefte 56 fra Sandnesgarden, dette her. Og der er det oppskrift på et Telemarks genser til barn i Sisu. Mm. Men der hadde jeg liggende tinde. Så det jeg gjorde da var at jeg reknet om oppskriften sånn at jeg kunne bruke tindegarn. Ja. Og strikket den til barnebarnet mitt. Mm. Den ble grådig fin. Ja, jeg var jo så fornøyd med den. Jeg fikk jo veldig farger selv også da. Og vet du, det er en stund siden jeg har strikket med tinde. Og det er så moro. Det er så moro hver gang. Fordi at du sitter og strikker med noe, og jeg synes jo da garnet er veldig, veldig godt å strikke med. Det er et av mine favorittgarn å strikke med. Det er tinde for Hillesvåg. Er det pelsul? Er tinde pelsul? Ja, det er det. Jeg har aldri prøvd tinde. Nei. Men det som er så spesielt med det, det er at når du har strikket plagget, og du skyller det opp, Så forandrer det karakter. Mm. Altså når du har et ferdig strikket plagg i tinde, så er det et helt vanlig strikket plagg, men når du får skylt opp, så blømer det. Såpass, ja. Altså det... Det var blomstret. Nei, det er ikke jeg skal forklare det, men altså, det blir så fluffy, samtidig så det blir jevnt, og det blir så mjukt, og litt sånn pusete. Ja. Og så helt, altså... Det blir en egen struktur på det som jeg synes er utrolig fint. Det må jeg nok prøve. Og veldig mjukt i tillegg, så det er helt klart et av mine favorittgarn. Og tindeplagg før og etter skylling er to forskjellige ting. Ja. Så jeg synes det var kjempegøy å strikke tinde igjen. Det er jo litt sånn som lettlopi og alle disse her gåna også, ikke sant? Det er sånn, og hals litt minst. Ja. Det er liksom så... Du skulle jo ikke tro det var samme gående Nei. Før og etter vask. Nei. Og så hadde jeg også liggende noe ja, restegarn, eller hva jeg skal si, altså noe garn som jeg har hatt liggende en stund fra Hillesvåg, som heter Fjor. Mm. Og det er jo et ganske tjukt sokkegarn. Mm. Så da har jeg bare strikket et par sånne sokkepar som er... Litt lave, men som er tjukke, som nesten får litt sånn tøflepreg da. Mm. Sånn at for dette er manko, jeg har manko på sokka, for jeg gir vekk alt. Åh. Begynte å gi bort. Ja, begynte å gi bort. Det var kjempefine. Ja, det er litt sånn morsomt med sånne freshe farger som ser på sokker og sånn. Ja, det synes jeg også. Det er en liten sånn oppfrisker når du har sånt på beina. Ja. Kjempefin. Det ser jo også tå opp. Det er tå. Mm. Altid tå. Mm. De var veldig fine. Jeg driver egentlig bare med sånne sommertopper og sånn, ja da.
Ja, jeg på ullsokker. Ja, vi på ulltopper. Jeg følger jo en podd som jeg har vært veldig glad I, og det den 50 Fabulous fra Danmark. Ja. Hun synes jeg laget veldig mye fint. Og designet mye fint. Og så det veldig sånn, hun Pia, veldig sånn ordentlig type. Ja. Ja, hun inspirerer meg rett og slett. Mm. Hun hadde laget noe som heter, en oppskrift som heter Crossover Top. Og så hadde jo jeg at, vet du, nå har jeg brukt opp det siste til det gående som jeg vant, så dette strikket I Oslo mikrospinneri. Mm. Og den crossover toppen. Den nå strikket sånn, kropt, og sånn. Og den fargen bare helt fantastisk. Dette den som heter oliven. Og vet du, jeg elsker denne grønnfargen her, jeg. Jeg synes den så fin. Ja, for det noe med den. Jeg har ikke sett den noen annen plass. Det masse fine grønne farger. Mm. Finull, hillesvåg, altså alle mulige garn. Men denne her bare... Men det noe med spillet I denne fargen, og så se jo blanken her, da. Ja, vet. Og så helt sykemyk. Og så hadde jeg ikke hatt nok til hele toppen, så jeg har rett og slett bare på slutten bare feide inn litt entråds fra ja. Ullsentrum. Ja. Det synes jeg, det gjorde egentlig ingenting på en sånn type topp. Nei, nei, nei. Og nå det jo såpass gjenskinn at nå viser ikke det heller, men den jo bare helt nydelig. Mm. Han ble veldig, veldig ordentlig. Ja. Og morsomt mønster. Her ligger jo disse krysser. Jeg vet ikke om det lett å se. Det noen kryss der. Ja. Og der ligger alle økningene inni. Ja. Så det jo rundøkning, men alle økningene da på en måte skjult inni disse kryssene. Ja. Lurt. Så morsom å strikke, og veldig godt gående. Ja. Så da når jeg først var I gang, vet du, så da synes jeg den var så morsom å strikke, vet du. Så da tenkte jeg at da må jeg strikke en til. Den strikket smalere og litt ansløs, men akkurat samme. Nydelig akkurat farge. Samme. Hva skal den ditt da? Dette noe med å tenke også. Vet du, jeg lurer på om det Det merino? Nei, jeg lurer på om dette flora. Åja. Ok. Ja, det, ta da meg litt med klippe sånn. Ja, det ikke viktig heller. For hvis det ikke det, så dette og det gående som jeg hadde kjøpt som jeg strikket sånn sjalta denne gongen, vet du, som hette Spira eller noe sånt som var fra Co. Ja. Ja, det tror jeg kanskje. Ja. Der. Ja. Den da smalere, den har sitt litt mer retter, for jeg tenker den greit at det en sånn kjempeslitt Ola-shorts og sånn. Ja, så den litt kortere også. Det var en veldig fin farge. Mhm. Og så var det veldig elegant, det som du sa at økningene I deg, I mønster, I krysset. Ja, de inne I disse kryssene der. Ja. Stilig. Jeg synes det ble dårlig. Ja. Mm. Så det var enda en topp. Så mens du har strikket sommertopp, så har jeg strikket hue. Lue. Men jeg kan bruke det atta sommertopp også. For det lue, nå det litt sånn mote nå, vet du. Ja, jeg vet ikke om jeg akkurat ville hatt den på meg I lag med en sommertopp. Men... Nei, den var ganske syk denne da. Men den så jo grådig god ut da. Og tror du den mjuk? Ja, den så mjuk. Den var jo kjempefin. Det jo en stund siden jeg strikket den, så det, til mitt forsvar så var det veldig kaldt da. Ja. Og så hadde jeg liggende et nøste med disse pittesmå 25 grams, vet du? Mm-hmm. Som det stod stille akkurat noe kan hette. Ja, jeg husker ikke det var helt jævlig. Husker ikke. Du kjenner nok på det. Ja, kjenner nok på det. Gi meg noen minutter. Mm. Men I alle fall, jeg stikker med to tråder, sånn at jeg har en tråd med mohair og en glatt tråd. Og så har jeg bare strikket en dobbelt oppleggskant, sånn at den blir ekstra tjukk her. Og det var bare sånn, altså det var kaldt ute, og jeg trengte et mellomprosjekt, og jeg hadde det garnet liggende, så tenkte jeg, ja, gavekassa. Mm. Ja. Det var veldig fint. Og så har jeg også strikket en hue, den en stund som jeg har strikket, som var en teststrikk for Tori Rot Design, som Tori Seierstad. Og det rett og slett vanskelig å få fram hvordan det mønster fordi at jeg har brukt handfarget av garn. Og dette her ser ut som en mumitrolle med panneband. Men egentlig så det en sau.
Men det kommer rett og slett veldig dårlig fram på grunn av garden jeg valgte. Mm. Men vet du, det jo bare så nydelig mønster. Og jeg synes uansett om jeg teststrikker eller om det mønster jeg kjøper av Tore Seierstad, så det alltid samme opplevelsen jeg har med hennes mønster, at det så utrolig moro å strikke. Ja, hun ser veldig ordentlig ut da. Og hun så flink å lage mønster. Det så gjennomarbeidere. Og så har hun alltid litt sånn, eller alltid, men jeg synes ofte hun har litt sånn spreke teknikker. Mm. Så her så må du bruke stigemetoden bak for å ta med deg tråden for å unngå lange trådsprang. Så det en egen teknikk med å ta med deg tråden og strikke den baka for maskene på en måte. Mm. Sånn blir det på baksiden. Og i stedet for disse lange trådsprangene, som et alternativ til å tvinne tråden. Og jeg ikke så veldig glad i å tvinne, for da synes jeg ofte at maskene blir litt dratt. Mm. Så det å få repetert stigemetoden, det synes jeg var bare helt genialt. Ja, det var jo kjempelurt. Så den kommer jeg til å bruke oftere. Mm. Så, det var veldig fin da. Så det som da ble en sånn kjempediger mummihue, det egentlig en sauhue. Det kjempefin. Du klær sånne huer, vet du. Ja, men du gjør jo det. Det jeg synes kjempefin. Ja, den veldig behagelig. Mm. Og den strikket i resten av finull. Og ask som jeg har farget selv. Mm. Og det litt rowan felted tweed og litt forskjellig. Mm. Ja. Så den heter Bæ. Det mønster jeg. Det, ja. Det nesten sånn som en bør klare å huske det. Ja, til og med jeg klarer å huske det. Men jeg vil anbefale dere å sjekke ut mønsteret til Tore Seierstad, for der det veldig mye fint og veldig mye å lære på måten hun lager mønster på. Jeg har strikket... Strikket sommertopp, lur og gri. Ja, fortsatt. Jeg har rukket å strikke mange sommertopper da, når jeg fysisk var i gang da. Dette også det Maja fra Permin. Nydelige farger. Sammen med en tråd drops nord. Så du har strikket med dobbelt tråd, eller? Nei, jeg har strikket striper. Ja. Det vil si at det er en tråd, det er en omgang med hver. Ja. Og helt enkel raglans topp. Der jeg har økt raglans grein bære med kast. Mm. For da blir de jo veldig åpne. Ja, ja. Så den har også vært helt sånn. Du veldig flink å sette sammen farger. Jeg synes jo det veldig moro da. På en måte så gjør at det blir veldig harmonisk altså. Så du ser skjerfe, det jo rester fra den i dag. Ja. Mm. Kjempefin. Det var jeg sånn, og veldig sånn. Jeg synes det ble veldig, det veldig godt sånn, når du strikker en tråd med hver, og så annen hver omgang bare. Mm. Veldig behagelig. Det var bare fordi jeg hadde to nyster med sånn Maja. Ja. Og så tenkte jeg at det går jo an kanskje, for det jo en del meter på det, og når det, jeg bare strikker en sånn topp, så er det ikke veldig mange meter med gående jeg bruker. Nei. Så tenkte jeg, da bare kjøper jeg en ensfargata som jeg bruker. Ja. Og da har jeg brukt det, ser du, på i hersen. Ja. Og så på sånne, strikker jeg sånne kvalinger. Ja. Vet du? Mens jeg strikker bråt. Bare sånne små bråt, her ser du. Mm. Da har jeg brukt det i ensfarget da, for da har jeg hørt med det jeg hadde til den Maja. Det var helt nydelig, altså. Men jeg synes det litt sånn, det delikate farger da. Ja, veldig, litt sånn svale. Mm. Sommerkveldsfarger. Ja. Så det var det. Jeg skikkelig dårlig på å strikke sommertopper. Jeg strikket en sommertopp i fjor, den ga jeg vekk. Ja, det var jo rart. Du strikker noe som du ga vekk. Men jeg strikker en del sommertopper i fjor da, men jeg har jo kanskje, jeg tror det er bare et par tre topper jeg har strikket til sommeren som er bomullstopper. For da strikker jeg en del line, og så strikker jeg en i bell. Og ellers så tror jeg det var tynt ullgån der jeg brukte. Og jeg strikker jo en sånn sommertopp-aktig fra den høylandsulla fra Fortuna. Ja. Som jeg kjøpte når jeg var der. Stemmer. Så jeg har en del sånne topper fra i fjor da. Men jeg ser jo den med der Fortuna gående, den brukte jeg jo i vinter også liksom. Ja. Den jo tre kvart ærme på, så den brukte jeg utenpå kjoler og sånn i vinter også. Ja. Så, og det synes jeg er litt greit når jeg strikker sånne da, at, for jeg har ikke noe sånn garderobe. Jeg har ikke vinter, sommer, vår og høst og sånn. Jeg har
en basic garderobe ja. Som jeg fyller på med meg farger. Ja. Og da gjør at da kan du jo, når du da liker litt lag på lag og liker litt sånne ting, så kan du hele tiden bruke klær dine da. Ja, ja, så klart. Så, så nå har jeg strikket en del sånne. At, ja. Og jeg kjenner at når jeg sånn, og bruker sånn til hverdags, uansett sånn, så kjenner jeg at jeg liker bedre sånne korte topper som dette, og som dette, utenpå skjorter og kjoler og sånn, egentlig jeg mer glad I det enn vest. Ja, enig. For jeg synes det mer anvendelig, ja. Liksom. Helt enig. Nei, jeg har som sagt ikke en eneste strikket sommertopp. Nei. Men det kan jo hende at det kommer. Ja. Vet aldri. Nei, nei, nei. Men jeg har derimot et par strikket sokker. Det har du. Jeg tenker at du redd for å få sånne kalde føtter. Det kan du fort få. Og da hvis den skikkelig mye ullsokker. Men jeg har jo aldri strikket sokker, så jeg har jo ikke noe lager, sant? Nei. Begynte jo I fjor. Ja. Men du kunne hatt lager da, hvis du ikke hadde gitt bort alle begge. Har strikket sokker og sokker, har ikke sokker. Nei, det her skal jeg ha selv. Jeg hadde et sokkesett fra Fortuna. Som heter gruvarbeiderne Hanna og Marianne, og jeg har brukt kjempelang tid på å strikke det, fordi det så fint garn at jeg har bare suttet og sett på det. For disse drev du å tro med å ta opp at siste? Ja, jeg hadde tenkt å rekke det opp igjen og strikke nok finere, fordi garnet var så fint. Det liksom sånn. Men jeg hadde jo et forslag for Ellen Farger med, så du kan enda, hvis du spør pent om å få kjøpt ett nystet her, da. Ja, det kan hende. De kjempefine. Ja, det utrolig fint garn. Veldig. Det gjør seg så med den der kontrasten altså på her ja. Og på... Og så det litt morsomt, for dette her jo sokkegarnet til Fortuna. Og I den fargen som heter gruvarbeiderne Hanna og Marianne. Og så hadde jeg jo kjøpt det samme fargen I Høylandsulla. Det kjøpte du når du var på Fortuna I fjor. Det der gående du fortsatt driver å strikke på? Ja. Ja. Jeg har spart. Det ikke noe rart, det mye meter. Har spart og spart. Har ruga på det. Jeg tenkte litt slik, ja, når du flyttet fra småbruk og flyttet I leilighet, så tenkte jeg litt slik at nå kanskje jeg kommer til å se en grunn til å bruke opp alt dette fine gående som jeg driver å strikke I. For du har hele tiden sagt når jeg ikke skal bruke det med en gang, at det må ligge til pynt på piano. Og så nå har jeg ikke noe piano lenger. Men du klarer liksom å finne en lur plass, at det likevel du. Jeg har et skap der det kan ligge oppå. Ja, akkurat. Så det går fint. Ja, det går fint. De har veldig fine også. Herlig ja. For noen farger. Fantastisk fine farger. Og så var det litt morsomt å strikke I samme fargen, bare på et annet garn. Så jeg hadde et hespe av... Høylandsula I fra Fortuna, som også var I den gruvarbeiderne Hanna og Marianne. Og så ble jo han barnebarnet mitt på tre, han ble jo så glad for den her telemarkskofta som jeg strikket til han. Så han hoppet og danset rundt når han fikk den. Og da tenkte jeg at jeg skulle ta og så bruke det hespet til en genser. Så dette her har jeg aner ikke om den passer, jeg har bare lagt opp. Og strikket sånn at jeg tenker at det der ser jo passelig ut. Så jeg litt spent. Og så var det litt knapt med garn, så jeg tok en rest av Fjord Fibers sitt trollsokk garn. I fargen Marina. Det har jeg aldri prøvd det. Veldig godt garn. Men så det så morsomt hvis du ser på hvordan mønster det blir på bolen I forhold til på ærmene. At på ærmen blir det noe sånn her skrå stripe, mens på bolen så det bare en sånn liten sånn pooling med oransje her, og ellers det helt sånn jevnt. Men jeg tenker at det gjør ingenting, og I hvert fall ikke liksom på barneplagg, tenker jeg da. Nei, jeg synes det bare tøft det. Ja. Men det veldig moro, og dette litt av gleden med å strikke med handfarge og garn, at du aner ikke hvordan det blir før plagget ferdig. Og så jo høylandsulla utrolig myk og god. Ja, jeg så fornøyd med den genseren jeg strikket I fjor. Ja. Med høylandsulla. Ja. Så det garnet vil jeg strikke mer av. For det blir veldig, veldig god kvalitet på stoffet. Ja, det var kjempefint. Ja. Det var det.
Absolutt. Jeg har mer sommertopper. Jeg har, denne her episoden kan hete sommertopp. Det bare sommertopper jeg har. Sommertopp og sokka og huer. Ja. Og så fant jeg et mønster som jeg driver og sett på en stund, som jeg synes var veldig fint. For det Hanne Rimmen har laget noen design for filkolana. Da har jeg laget en som heter Lotus. Og den hadde jeg lyst til å strikke. Den sånn. Har lille sammenbratt, det ser jeg, men. Så fin. Veldig sånn, og jeg synes dette mønstret er liksom, for det er så rent og fint da. Oi, men det er veldig sommer. Og så når du har velt denne her svale fargen her, så er det altså som en sånn sommerbris. Jeg synes det. Nydelig. Sånn, jeg bare hadde den på meg her nå, sånn kort en dag, jeg lutta på en kvik lang kjole. Ja. Og det veldig, altså, jeg synes den ble veldig fin. Ja. Det er jo liksom, det er finhull. Det er røyma finhull. Oh, ja. Og jeg synes disse nye fargadoms, altså, som er fargesen, er veldig, veldig fine. Knallfin. Mm-hmm. Det er farger på grått. Ja. Ja, det er den. Mm. Så jeg har og både denne lyse blå her, og så har de den rosa sånn mellert som også er farget på grått. Ja. Den også er kjempefin. Ja. Den skal du få se etterpå, for jeg strikker en topp i denne. Nei, har du? Mm. Men dette er i hvert fall Hanne Rimmen. Mm. Jeg synes den ble kjempefin. Og så var det jo nå når du har blitt litt gråere i håret. Ja, ja. Blitt gråere, vet du. Så passer det veldig godt med den kjølige fargen. Ja, den er, jeg synes den var veldig fin, altså. Ja, nydelig. Så, og jeg strikker jo meg mye forskjellig gående når jeg prøver, og jeg synes det er veldig koselig å strikke med andre gående. Og så hvis jeg ser et prosjekt som jeg har lyst til å strikke, så kjenner jeg at men jeg må strikke den i finhull. Ja. Så jeg regner støtt om sånn at jeg kan få lage den i finhull. Så det er nok en favoritt av meg også, egentlig året rundt. Ja. Sammen med mye annet selvfølgelig. Men finhull er jo... Men jeg synes det er morsomt nå med alle farger de kommer. Er liksom så... Ja, som jeg er felt for i hvert fall da. Og så jo finhull generelt, altså det så mange grunner til å like finhull. Mm. Ja, det er det. Sant? Både det at det norsk ull, og den norsk produsert, og det kortreist, og det god kvalitet, og det holdbart, og masse fine farger. Og... Ja. Ja, jeg synes det. Så det bare å kjøre på med finhull? Ja, så jeg kjører på med finhull. Du kjører... nå har jeg bare to topper da. Ja. Der. Dette er, og som jeg så, jeg har, det er noen sånne mønstre som jeg liksom, jeg sitter og blær, og så er det noen som jeg fell sånn helt for, så tenker jeg, denne må jeg strikke. Mm. Og Inga Semmingsen, hun synes jeg er kjempeflink, altså. Og Birkelunden. Mm. Og så ser jeg jo, alle strikker jo Birkelunden, eller i hvert fall mange da, i med hvite blar og ordner. Så tenker jeg, men jeg har en svart lang kjole som jeg skulle hatt en sånn topp utenpå. Så tenkte jeg, jeg gjør helt annerledes, jeg vet jo, enn alle andre. Så jeg strikker i den rosa fargen med finhull, og så strikker jeg borden i svart. Mm. Og det gjorde seg veldig... Og da synes jeg at den ble veldig, sånn, veldig fin. Ja, gjorde seg veldig. Mm. Mm. Og det er akkurat som om det svarte mønstret får fram den meleringen i fargen mer. Han gjør egentlig det. Mm. Så det er Birkelunden av Inga Semmingsen. Mm. Kjempefin. Men der er denne rosa fargen. Ja. Og se om heller. Ja. Liksom som den er. Du ser den er helt sånn svart. Ja. Helt i mørke, grå, svart nedover hele. Ja. Liksom. Knallfin. Sånn vart. Ja, jeg synes. Og denne er jo strikket da i helt denne. Det er finhull. Og så jeg strikker på tynne pinner. For jeg strikker litt løst. Mhm. Så det er fin. Jeg har ikke noe mer som er ferdig strikket, men jeg har sydd meg en strikkebag. Oi, og den var fin den. Fordi at jeg var egentlig mest fordi at jeg var lei av disse firkantene posene som jeg har sydd som jeg ikke har. Jeg hadde så lyst på en rund strikkebag som kunne stå på gulvet og var lett å ha med seg, så
Så, men jeg ser at jeg har prøvd, jeg lagde en sånn topp I lokket, og jeg ville at lokket liksom skulle gå litt sånn opp, men det ser jeg at det skal jeg justere på til neste gang. Men I hvert fall, så den altså veldig praktisk, faktisk. Veldig fin, da. Med stor glidelås og lomme med glidelås inni her, og så laget det med forskjellige lommer på utsiden her. Kjempefin. Så denne typen, jeg skal justere litt på den, men jeg blir nok å lage flere, og det av en rest av noe gammelt gardinstoff, som litt sånn stødig og fast I fisken. Fisk I fasten. Den var veldig fin. Og så har jeg brukt litt, forsterket det litt med fliselin da, for å stive det opp litt. Mm. Men den bruker jeg faktisk hele tiden. Det den jeg har et av pågående prosjekt til hver tid oppi den. For den så lett å ta med seg, og så ok at den står selv. Den var kjempefin. Så den skal jeg nok lage flere av. Den var veldig, veldig fin. Ja. Det var den. Eller så har jeg jo sydd, en god del da, siden sist, men jeg har gitt det vekk da. Ja, det vil jeg tro. Jeg har egentlig hatt bare ett ferdig prosjekt, og det en topp til. Ja. Og det vart tynn. Men jeg vart litt sånn, jeg hadde så lyst da, etter jeg fikk strikke den svarte borden, så tenkte jeg at jeg må jo sikkert ta en I... Bør sikkert ta. Så jeg strikker en beige som hvit. Dette også den samme Birkelund og Inga Semmingsen. Det jo rett inn I dine toner. Det det. Fargetoner. Så veldig morsom. Men det ikke fin, eller? Dette drops nord. Ja. For da den litt tynnere. Ja. Ja, for det litt med måten den feller på. Det litt alpaka det. I den. Ja. Ja. Så nydelig fin. En helt super tøll. Ja, både utenpå forskjellige ting, og samtidig også telle bare en shorts, eller telle et shirt, liksom. Ja. Mm. Ja, men da har du litt sommergarderobe, du, da. Ja, da. Og jeg driver stadig på, så blir det nok det. Så gøy. Ja, det jo morsomt, det synes jeg jo det. Ja, jeg tror jeg skal strikke sommertopp en gang I år. Ja, så tenker jeg at når du kan jo bare altså, tenke sånn som jeg gjør da, at du bare kan bruke det hele året. Ja. Bare strikke ned en sånn fasong som du liker, og så tenk ja. Og I et gån som du glad I, liksom. Ja. For da kan du bruke en året rundt. Ja, sant. Mm. Jeg har jo litt gån liggende også, så jeg kan jo for så vidt bare begynne I dag. Ja, du kan legge opp noe etterpå. Ja, det kan jeg. Det kan du. Ja. Ellers så har ikke jeg noe mer ferdig. Har du noe Nei, du holder på med, du, Gry? Jeg har ikke noe mer ferdig. Jeg har bare noe jeg har holdt på med. Ja. Kan det være en sommertopp? Det en sommertopp. Så nå skal jeg overraske deg skikkelig. Neida. Jeg strikker jo den som jeg har på meg, den ranunculus. Og så har jeg så lyst på en I grå. Ah, ja. Så dette bare rett og slett en ranunculus til I et gån som jeg ikke har prøvd før for jeg strikker jo nesten bare I sånn Raumagån og Hillesvåg og det bare det jeg driver og strikker mest I men nå strikker jeg I Baby Merino fra Drops ja. Og det var egentlig litt tilfeldig når jeg var på gånbutikken I går, for dette var liksom akkurat den gråfargen jeg var på utkikk etter. Ja. Men Baby Merino et godt gån å strikke med. Ja, dette veldig, veldig godt. Jeg strikket en del barnetøyere. Så dette en ny sånn som jeg har på meg da I denne fargen. Den blir veldig fin. Mm. Blir veldig fin farge til deg I den. Ja. Ja, jeg tror den blir... Så må jeg så ta noe grått liksom, I garderoben, liksom. Jeg, akkurat som jeg ikke har noe grått der fra før. Men når jeg skal strikke noe sånn, så... Og, for det jo grått der, sånn som jeg bruker egentlig til alt. Ja. Mm. Og så jeg synes det så ok med enten det sommertopp eller genser, så synes jeg det så ok å strikke over fra ned. Ja, det det. For det så mye lettere å justere både på... Oppskriften på den jeg også oven ifra ned. Så ser justere vi til og med har jo fått sånne fine sånne, vet du. Se... Ransfjordstryk. Telges mynt, han får det til, han. Ja. Så det bra. Ja. Nei, så
det faktisk, faktisk så det det jeg har på pinna nå. Ja. Mm-hmm. Du vet at jeg har jo gone wild siden sist. Du har det? Ja. Ja. For nå har jeg vært monogam strikker i 35 år. Mm-hmm. 35 pluss. Mm-hmm. Så nå har du liksom tatt helt av nå? Ja. Da gleder jeg meg til å se. Men jeg har strikket og gitt vekk. Ja. Den. Mm. Denne det ikke noe rart du ikke har sommertopper. Men det liksom... Men, du må bare tenke på det at utover sommeren nå, du har sjokker. Ja, ja. Så hvis det, og du har jeg, ja. Så tenker jeg, hvis det røyner på, da, så vet du hvem du kan dra, for det jo stadig noen sommertopper som ikke i bruk hver dag. Ja. Mm. Nei, men vet du, det jeg har gjort er at jeg har søkt permisjon fra tilværelsen som monogam strikker, så har jeg hatt 4 og 5 prosjekt samtidig. Jeg tror du har tatt helt... Helt? Overhånd? Ja. Clean, hot, jo, men ikke sånn, hvis, jeg tenker at det, hvis, offer ikke hvis du har lyst til det. Nei, jeg hadde så lyst til å prøve det. Mm. Og vet du, det har vært så moro. Ja, det tror fordi jeg. Fordi at det har vært sånn at jeg er sånn... Hva skal jeg strikke på nå? Mm. Ja, for da har du flere liksom ja. Liggende. Og jeg har sett for meg at det kom til å bli litt sånn stressmoment. Ja. At jeg på en måte ikke fikk ferdig ting. Men det har jo vært små ting da. Det har vært ja. Barneklær og sokker mm. og sånne ja, ting. Og noen teststrikk som jeg har liggende og sånn. Men jeg har hatt opp til 5 prosjekt samtidig. Og hittil så har det vært bare moro. Du må ha feber da. Sikkert etter denne. Så vi får se da om jeg blir å si opp som... monogamstrikker, ja. Eller hva som kommer til å skje. Men nå har jeg ikke så mange prosjekt igjen da, fordi at jeg feltet av et par i går og litt sånn. Så... Åh, oh, fint mønster. Ja, det veldig fint mønster. Jeg bare kom til et pittelite stykke da, for dette her altså et mønster av Stine Wiberg fra boka Friluftsstrikk. Mm. Og det en genser som heter Sami. Sami genser. Den, ja. Jeg har begynt på den. Ja. Og den jo, jeg synes den en nydelig mønster, men, mm. men det litt sånn, den alt jeg ikke pleier. Dette vams, eller? Ja. Ja, og det så det sånn ut. To ja. Tråder, sant? Altså, det, ja. Du strikker jo ikke med dobbelt tråd, men det blir jo dobbelt, for det så mye mønster. Når det mønster. Så mye mønster, så gjør du jo det. Og så strikker jeg blått mm. til meg selv, mm. og det sånn, det tror jeg har gjort kanskje en gang før, eller noe ja. Sant? Da kan du være med på samstrykken til frøken K og safransaks. Ja, bortsett fra at jeg har lagt den opp litt før. Å ja. Ja, mm. og dessuten så tror jeg kanskje at dette her et sånt prosjekt som kommer til å ta år og dag. Fordi at det på pinne 6, tror jeg. Og mm. dobbelt vams og mye mønster. Så jeg tror kanskje at jeg ligger på et gjennomsnitt på kanskje 5 omganger på kvelden eller noe sånt. Og så bytter jeg. Fordi at hendene mine har ikke gått der. Nei. Så dette her tenker jeg, kanskje jeg får den ferdig til vinteren. Mm. Og det er jo da det skal bli en høghalsa, tjukk ute genser. Det er jo da du har bruk for noe, ikke sant? Ja, ja. Så det er liksom ikke da prosjektet sitter og strikker på høgsommeren, ser jeg for meg. Men veldig fin, altså rent og fint. Da. Ja, jeg har jo, altså jeg har en sånn momentant reaksjon på når jeg så den gensen at den skal jeg strikke. Ja. Så nå har jeg lagt opp. Jeg har hatt garnet liggende i 3 år. Ja. Det var veldig, veldig fint. Ja. Men du har, altså, vi er egentlig litt sånn begge to, for jeg og, det er ikke så veldig mye jeg skal strikke liksom, på tjukke pinner, altså. Nei. Før jeg kjenner at det ikke er noe godt lenger. Nei. Og så må jeg bare dykke ned på den dampen. Og så har jeg lagt opp et nytt sjal av strikkerede som heter Mitt sommerdrøm, som jeg har visst i en tidligere episode, mm. som jeg hadde strikket i en tråds grå og hvit. Mm. Mm. Så her kommer ikke det så mye fram, jeg har ikke kommet så langt. Men det sjalet synes jeg var så nydelig. Så nå strikker jeg i noe lammull som jeg har igjen etter at jeg strikket meg en sveig. Ja, det den fargen. Mm. Ja. Også noe handfarget lammull fra Nina Petrina, så det blir de to fargene. Mm. Så
Så sjalet har den hovedfargen, og så når det lace-mønster, så blir det... Det blir kjempefint. Ja, jeg tror det blir fint. For det lace-bordet er så fine. Ja, og så hadde jeg lyst til å ha et sjal som var litt større. Mm-hmm. Og det er ull, og det er litt sånn... Men veldig godt. Lunare farge. Ja, det er kjempegodt. Det er jo lammeull, så det er jo så mjukt og godt at det... Mm. Men det er veldig fin farge. Ja, og så er det I-cord langs med hele sjalet, så det er et nydelig sjal. Mhm. Så nå er jeg nede i faktisk å ha bare to prosjekt. Ja. Så da skal jeg jo legge opp et par til. Da skal du legge opp det sommertopp. Ja. Eller kanskje et par sopper. Ja. Det regner jo ut og litt akkurat nå. Men sommertopp er sånn, det er sant, det som gjør at du, når du fysisk begynner å strikke sånne sommertopper, da, og i hvert fall, klart når folk strikker det som t-skjorter, så er det jo mye mer jobb. Ja. Så jeg skjønner jo at... sånn mote som jeg lik, det er jo på en måte en fordel med mye, for jeg strikker det jo veldig kort og veldig heller hvitt, liksom, så det er jo fort gjort, da. Mm. Men det er litt morsomt, liksom, for det ofte når du sitter og strikker genser og sånn, så er det sånn, greit, at du sånn nesten ferdig med første arme og andre arme, det blir veldig kjedelig. Men nå har du jo ikke armer. Nei. Det går kjempefort. Så det er jo veldig bra. Ja. Mm. Det er det. Har du handlet nok sist? Nei, vet du, altså, det jeg kan jo ikke si at jeg har gjort, for det jeg kjøper ut av hvert prosjekt. Ja. Så jeg har jo handlet gående til alle de topper som jeg har strikket, men de har jo strikket opp da. Ja. Så det eneste nå som jeg har kjøpt gående til, det er, som jeg ikke har prøvd, som alle andre har strikket av, det er Drops Delight. Ja. Den er jo grå, og han er beige, og han er brun, og han har alle sånne farger. Jeg har kjøpt noen sånne, for jeg har lyst til egentlig å bare strikke en sånn helt enkel topp til disse farger her, med det her printet. Ja, det blir bare sikkert kjempefint. Det er ikke sikkert det blir noe fint, men jeg tror men det kanskje det. Og da er det mulig at jeg rått strikker kanskje en til den her crossover-toppen, for da får du fram litt av den effekten, selv om det er forskjellige farger da. For da i den opprinnelige hua strikket, så har jeg jo strikket med sitt eget tonnfargegående. Ja. Og den er sånn litt brun, litt svart, litt, litt sånn rust, litt oransje, litt sånn. Og allikevel så kommer jo krysset godt frem. Ja. Så tenker jeg da, jeg bare så dette nyste i går, og så tenkte jeg, da kjøper jeg noen sånne, og så prøver jeg det. Ja, så spennende. Mm. Og hvis det ikke blir noe ordentlig i en sånn topp, så strikker jeg sjalt av det. Ja. Tenkte jeg. Ja. Så det er vel egentlig det jeg har kjøpt sånn. Ja. Men jeg har jo fått masse, vet du, for jeg bruker å få, for jeg... Jeg tror ikke det er at jeg er så snill, men jeg tror at jeg har veldig snille venner som gjør at jeg får så mye. Ja, det henger ikke noe sammen med hvordan du er. Nei, det er klart å tro. I hvert fall da, når alt dette her skjedde på påskaften, og alt var bare trist og leit, og alt var gærent, så var det vel uka etter eller noe sånt, det ringte at jeg, tror jeg. Og tenkte, nei, jeg får ta en tur til Erna da, for det er liksom sånn... Jeg var ikke så veldig klar til å dra bort at så mange følte jeg liksom. Så tenkte jeg, nei, jeg får dra hit da. Og så når jeg kom hit, da fikk jeg gave, vet du. Ja, så klart. Og denne her, vet du, denne er det så mye fint i. Jeg har ikke strikket noe fra Nanda, men jammen er det mye fint. Det synes jeg. Det er den boka Strikkeskatter fra Sandhetsgarn. Denne, jeg har sett flere av poddere som har han nå, som har vist deg frem. Og denne er det veldig mye fint, altså blant annet kardiganer og sånne ting. Og der tror jeg egentlig at jeg har lyst til å strikke. Jeg har jo strikket så mye slike jakker, disse kardigene. Yeah. Mm-hmm. Og så tenker jeg at, for det er i hvert fall to eller tre, vi sitter flere inne her. Yeah. Jeg kunne tenkt meg å strikke en lang en. Yeah. Og bare slengt utenpå. Yeah. Det er kjempefine. Ja, for det er alle de korte kardigene som jeg strikker. Mm-hmm. De bruker jo jeg utenpå lange kjoler og tar lange ting. Mm-hmm. Og så, men nå mot sommeren og sånn, så bruker jeg veldig mye sånne litt kortere kjoler. Mm-hmm. Og da tenker jeg, da er det egentlig fint med en lang kardigan. Ja, visst. Så jeg tror jeg skal velge en av disse inn i her, og så strikke en sånn kardigan. Men denne, det er jo så koselig å få, du er jo kjempesnill. Men det er veldig, veldig mye fint inn i her. Ja, jeg også synes det. Mm-hmm. Og så fikk jeg ikke bare det, vet du. Men jeg hadde her for en stund siden, så hadde jeg sett på noen sånne, folk er jo så flinke til å sy. Noen som har symaskiner bruker dem jo, tenker jeg. Noen har symaskiner, sånn som meg, som står der og tar pynt, da. Men i hvert fall så hadde jeg sett noe på, det måtte jo bare på Instagram eller et eller annet, som jeg hadde sett det i sånn en veskepung, som jeg synes var så fin.
Og så bare sendte jeg bildet til Erna, og så greier jeg, åh, se på denne, denne var fin, liksom. Ja, det synes hun også. Og så da selvfølgelig så hun synes sant til meg, da. Se på denne. Vet du, den så fin, det. Ja, men det så kjære. Dette der, og dette stoffet. Ja. Herregud. Og så det sånn, jeg vet ikke, det egentlig alle farger jeg lik inne i en pool. Det jo det. Ja, det veldig koselig. Og med glidelås på toppen. Det så anvendelige sånne vesker, synes jeg. Og så den jo fôret inni, sånn rosa inni. Kjempefin altså. Og den der oppe, det, vet du, utrolig mye som går oppi en sånn. Ja. For der oppe det liksom alt jeg bruker, sånn som jeg har med meg hele tiden, der oppe her. Og så har jeg kjøpt meg sånne. Oi, du har kjøpt sånne. Sånne har jeg kjøpt. Ah. For dette tenkte jeg, vet du hva, dette, for jeg har jo støtt ribi med liksom nåla og få tredd over og sette på tråd og sånn. Ja. Og så ser jeg at herlighet kan vel kanskje få til å bruke sånn, ja, tenkte jeg. Vet du hva, det jo så supert da. Har du prøvd det? Jeg bruker det hele tiden. Mm. Jeg har tenkt på det, jeg også, for jeg også er sånn, så driver med ekstra strikkepinne og tråd og... Det jo bare tull. Ja. Sånn, og hver gang jeg skal strikke ærmer nå, så setter jeg jo helt med et del av. Ja. Så setter jeg det bare inn på sånne. Ja. Smart. Det jo kjempesmart. Ja. Mm. Ja, men det var lurt. Så det det jeg, ellers så har ikke jeg kjøpt noe annet, jeg. Nei. Som sagt, så har jeg kjøpt gåen til, har jo, jeg har jo kjøpt mye gåen, for det har jo mange topper. Ja, men du har jo strikket det, ja. Men ja, det det jeg har. Ja. Så, Men jeg har heller ikke kjøpt noe særlig. Det eneste jeg har kjøpt, det var at jeg kom over en som skulle selge ut garnlagret sitt. Og såpass, ja. Og da kjøpte jeg noen bunter med ask i den ekru-fargen. For ja, det var jo veldig god pris, og det et veldig godt garn. Og nå det jo sommer snart, forhåpentligvis, og høst. Og, og det sånn plantefargingssesong. Ja, det det. Og ask er vel et veldig godt garn som... egner seg veldig godt til plantefarging. Vi brukte jo mye der i fjor, både du og jeg på plantefarging, så brukte vi jo mye ask, og jeg synes farger blir veldig fine. Ja, det synes jeg også. Og nå skal vi snart i gang, at vi koker og braser ute på bål og sånn, det, det er morsomt. Ja, veldig gøy. Så derfor kjøpte jeg noen nøste med det, sånn at jeg har litt å farge på. Og så fikk jeg en kjempekoselig overraskelse i posten i går. Det altså... Jeg skjønte jo. Du hører sikkert bare snill, da. Nei, det kan ikke jeg forestille meg. Nei. Men i alle fall så lå der en liten søt pakke i posten med et kort med noen koselige ord av en venninne som, altså, det så kjekt å få sånne overraskelser. Mm. Der to nøster med muskat, og så har du skrevet et koselig kort med en oppskrift på en klut. Og såpass. Og så henger det på en maskemarkør, som et lite kakestykke med et hjerte på. Og vet du, jeg ble så glad. Ja, men blir jo det. Det jo så koselig. Ja, det så koselig. Veldig. Og jeg har tenkt på at... Og det en farge som jeg elsker, det helt innenfor. Ja, det det. For min skala. Så nei, det var kjempekoselig. Så nå skal jeg bruke det her på klutestrikk, og så skal jeg tenke på hvor gang jeg tar det fra. Hår om du skal vaske opp. Ja. Men sånne kluter, sånne hemstrikke kluter, jeg synes det de beste, altså. Ja, men det det. Jeg har ikke så mange som jeg har strikket, men jeg hekler veldig mye slike kjøkkenkluter og sånn. Ja. Og jeg ser jo da at det dumme jeg tar frem at du bruker, liksom. Ja, de klutene jeg har nå skulle jeg egentlig ha laget noen nye snart. Så sånn sett så passer det fint, fordi at de, har, de er jo så brukt og så vasket at de begynner å bli litt sånn stive i stoffet. Da blir de litt sånne harde etter hvert, Men det helt klart mine favorittkluter. Ja, mine og absolutt. Så, men ellers så har ikke jeg kjøpt noe, nei. Nei? Nei. Og det er jo litt der som du er, at... Ja. Kjøper garn når jeg planlegger et prosjekt, og så stikker jeg det. Og så det jo så mye å velge i nå. Så jeg tenker herlighet, det liksom, det så mye jeg har lyst til å strikke nå. Jeg ser det, og jeg kjenner at jeg er lett å inspirere om dagen, liksom. Kan det hende du finner en fin sommertopp du vil lage? Ja, det kan hende. Tenk på det. Det skal jeg prøve å tenke på. Uffe meg. Nei, det blir helt sikkert flere. Vet du, det blir helt sikkert flere, vet du. Og så plukker jeg liksom bare ut dem som jeg vet at det går liksom, glir inn i garderoben min da. Ja, ja.
Men det jo derfor du ender opp med å faktisk kunne sette sammen, sånn som vi har snakket om før, at når jeg åpner kleskapet, så ser det ut som noen har sprengt kinaputter med sånn farge i, sant? Fordi at det helt sirkus. Men så åpner ditt skap, så det sånn helt harmonisk, og liksom kan plukke og ting passer sammen. Ja. Ja, jeg tror, men det som sagt, altså dette sikkert en sånn... Manni, motemanni, altså dette bare sånn, men det veldig lettvint da, ja. Det jo det, og jeg tenker jo hele tiden på det når jeg strikker, ja, sånn som disse sommertoppa nå da, at sånn som det sjalet går jo til alle disse toppa, ja. Liksom, det går sammen da, ja. Det gjør jo det, selv ja. Om det klart, det jo sikkert for mange veldig sånne størselige, kjedelige farger da, så lenge det liksom så dempe og rolig og sånn, men jeg tenker at... Nei, men det jo den bruker. Ja, den jeg bruker, liksom. Vi må strikke av det vi liker. Ja, han må jo bare det. Uansett. Og så ser jeg at jeg liksom, når jeg ser på podder og sånn, jeg synes det så fint. Mange som strikker nå, ikke sant, som bruker veldig mye sånn skarpe farger, mye farger, og så tenker jeg, herregud, vet du, det som jeg sa i en podd før, du blir jo så glad til farger, ja. Og jeg jo blir glad til å se farger, og, men så kjenner jeg at når jeg kjøper godt, da, så ja, ja. Det ble en beige, eller en grå, eller en, ja. Men, ja, men da trenger vi sikkert farger på forskjellige måter. Ja, det, noen trenger å ha det på seg, for å på en måte føle seg litt sånn fresjere. Ja, og noen trenger å se det på andre. Ja, jeg er nok litt der, altså. Helt topp. Jeg er det. Vi fortsetter sånn. Så det blir nok mer sånne duse, lyse, topper og litt sånn etter hvert. Ja, ja. Og så i fjor så strikket jeg et sånn, det jeg faktisk kanskje tenkte jeg skulle gjøre året opp, jeg strikket et sånn ganske ordentlig skjørt i fjor. Ja, ja, stemmer. Bare sånn, det gikk nesten til knea, holdt jeg på å si litt over knea, men bare sånn A-fasong, sånn tynt skjørt. Ja. Og det jo så godt å gå i, for jeg går jo mye sånne skjørt om sommeren nå. Og det kan man jo lage i alle mulige farger og varianter da. Ja, det eneste jeg sånn smått har lurt på, det at jeg har liggende noe veldig tynt og fint viskosestoff, så jeg lurte på om jeg skulle sy meg en kjole av. Ja, det skal du vel. For det jo disse her helt, helt florlette stoffene. Ja, det så tynneste. Ja, ja. De synes jeg deilige å ha sånne kjole. Du sydde deg i hvert fall to sånne i fjor, som jeg synes var kjempefine. Den gule. Og så en rosa. Og en rosa. Ja. De er kjempefine. Ja, så vi får se litt. Nå blir det jo litt fokus på flytt og sånn de neste vekkene, og så får vi se hvor mye strikk og sytid det blir rett godt. Ja da, det jo noe med det. Ja. Det det. Men nå utover sommeren så får vi til mye strikking. Oi, ja. Sitte mye ute og strikke og gjøre sånn, og det jo veldig koselig. Ja, det veldig fint tid. Satser på at det blir litt varmt, så vi kan kose oss ut. Fineste tida. Så skal vi ta dere med ut, har vi tenkt. Det gjør vi. Mm. Vi lager en podd ut, og hvis det her når det blir, så vi skal plantefarge litt og sånn, så kan vi filme litt over gryten vår også. Det kan vi. Det kan vi. Og så har vi, det har vi jo å prate på nå, som også ligger litt på vent. Vi har farget en god del gående, som er egentlig klart. Så der kommer vi til å skrive på, gi beskjed på Instagram rett og slett, at vi kommer til å ha et garnslepp til nå i nærmeste fremtid. Mm. Så de som er interessert i gående fra oss, kan i hvert fall bare følge oss på Instagram, på Randsfjordstrikk podcast sin side, og så vil det stå der når vi legger det ut. Ja. Så, for det skulle vi også ha gjort for en god stund siden. Ja, men så ble det annet fokus. Ble det litt annet fokus. Ja. Da er det hvertfall mulig å få kjøpt litt gående. Ja. Mm. Så det kommer. Og så kommer jo vi snart tilbake også. Det gjør vi. Ja. Mm. Vi håper at vi klarer nå liksom sånn to-tre uker. Ja. Nå har vi jo sagt det flere ganger, så jeg tør nesten ikke å si det liksom, når det skjer og overrasken kan bli. Men ja, sånn er det. Vi håper på det. Ja. Mm. Men... Ha det fint så lenge, alle dere der ute. Takk for at dere ser på. Ja, det er kjempebra. Og sende meldinger og kontakter oss. Det masse det fine bra. Folk der ute. Og vi setter så stor pris på den kontakten. Altså. Og vi ser denne her abonnent-detalen. Det stiger hele tiden. Så at de vil abonnere på oss og like det vi driver med, det er jo veldig, veldig koselig. Ja, det er veldig koselig. Mm. Og så synes jeg det er jo ekstra stas nå når det er så mye som har skjedd, som gjør at vi har liksom ikke fått podde kanskje så ofte vi har tenkt. Da.
Så det, så det kjekt at dere er der. Henger med. Så skal vi kjøpe mer gån og strikke mer sommertopper og sokker og alt sånt. Hure og... Og så skal vi se podd. Ja. Og la oss få enda mer inspirasjon. Og så kommer vi plutselig tilbake. Plutselig så er vi der. Yes. Takk for nå. Ha det. Ha det.